Han er så god til arbeidet. Det er det beste skrøyt en jærbu kan få. Er det her vi finner sanninger om den driftige jærbuen? Eller er det en myte at jærbuen er bedre til å arbeide enn andre? I en serie på 3 deler treffer Jærbladet unger som arbeider hjemme eller som avløser, og vi graver dypere i myten. Vi driver over på å ta den her av og på. Og så hvis vi kommer opp i dette, så er det litt dumt å stå og krangle og lære deg da i morgen. Vi øver oss i dag. Tenk ned. Tanja. Ut med topptaget. Hva fremtid ser ungdom i landbruket? Odelsjenta Ranveig Øverland går på Øksnoa videregående skole for å ta overgården hjemme på Seland. I morgen skal jeg ha eksamen i traktormaskin, og da har vi fått tema verksted, service og grastesting. Så vi vet ikke hva oppgaven blir, men vi tror vi skal enten slå eller høste noe gras, og så skal vi sannsynligvis ha service på en traktor eller en maskin eller et eller annet sånt. Bare pass deg, de er skarpe. Hæ? De er skarpe. Det er eksamen på en i fjor. Nå sjekket vi at knivene hadde rett avstand til et sånn slipekant som at vi får rett lengde på graset. Jeg tror faktisk du tar med deg veldig mye erfaring fra første dagen du jobber, uansett hvor gammel du er, til... Så derfor tror jeg at du har mer erfaring hvis du begynner å jobbe som 15-16-åring enn når du begynner å jobbe som 20-åring. Og derfor tror jeg også at du kan være mer ettertraktet hvis du har jobbet litt. Så tror jeg du tør gjerne å ta litt mer tag når du vet hva en jobb går ut på. Jeg har lyst til å bli bonde en gang i fremtiden, det har jeg. Men frem til far min eventuelt ikke gidder mer, eller at jeg kanskje finner meg i annen gård, så vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre. Jeg jobber jo litt som alle som er her hjemme, så jobber jeg sånn ekstra økt av helge på Fellesskjøp og Bryne. Neste år så har jeg har søkt naturforvaltning, så jeg kan gjøre det. Men om det blir sånn, det vet jeg ikke. Det blir sagt at gode arbeidsfolk vokser opp sør for Skjevelandsbrua. Dette er blitt brukt både i stillingsannonser og sagt av jærske arbeidsgivere. Men skille, det er i ferd med å forsvinne. På meg selv så merker jeg ikke så mye forskjell. Dialekt er jo selvfølgelig forskjellig, for noen kommer på byen, andre kommer på landet, men så er det jo litt avstand. Men ellers så merker jeg ikke så stor forskjell. Jeg tror egentlig det folk tenker på er at det skal være en sånn erte ting, at du skal... Erte de andre for at de kommer fra byen, liksom, ikke fra landet, for å si det på den måten. Sånn som Jårbakke, så er den grensen vårt flyttet lenger enn til byen. Så vi er ikke sånn som vi var før. Bevisst helt før så var det bare sør for Skjevelandsbrua vi ansatte. Men det er minst sett at det er mange gode innfører, så vi... Tag alle likt, og vi ser at det er den som har lyst til å arbeide i Årbakke, det er den vi vil ha. Ikke hvor han kommer ifra. Jeg har alltid sagt at Jærbuen det er liksom den råeste, alt sånt som det, men jeg tror det finnes like mange råe folk rundt i hele Norge. Klart vi er flinke, vi er gode, vi får til mye. Det er ikke sånn at vi bare jobber så mye hardere enn andre. Etter med den erfaringen vi har, den setter vi pris på, men jeg tror... Den forskjellen som var tidligere, den tror jeg har minsket. Jeg tror jærbuene vårt er ladere og ladere. Jeg vil ikke påstå at vi er et spesielt menneske her på Jæren, som er bare mye bedre enn alle andre. Jeg tror Jæren har sett sine spor i Norge alltid, og jeg tror den arbeidsmoralen vi har her, den kunnskapen, den vil vi alltid ha. Hvis vi ikke innser hvor viktig det er å ha et godt arbeid, så vil vi ikke eksistere.
Og det er klart at den dagen vi tror ting ordner seg selv, da går det nedover. Vi må utvikle oss, vi må være arbeidsomme og tenke nytt, og det er vi flinke til å begjøre. Det viktigste for en 15-åring, det er å enten om du går med aviser, om du blir avløser, ser på en gard, eller jobber i en heim der du har en eller annen arbeidserfaring, eller der du kan få arbeidserfaring, det er det samme. Det er viktig å lære noe utenom skolen. Få litt praktisk erfaring og lytte til de voksne og se hvordan andre arbeider. Så det hjelper deg alltid når du skal søke på jobb. Det er jo kjekt på en måte bare å merke at du lærer veldig mye spennende. Og at jeg har jo funnet ut at det er litt mer avansert å gå i fjose enn det jeg har trodd da. Siden jeg var liten. De skal ha forskjellige kraftfôr, og de skal ha forskjellige siloer, noen av de. Og det er viktig med kvalitet på siloen, og bare at det er litt forskjell på dyret. Eller ganske stor, i hvert fall imot en hva jeg selv trodde. Og at ting er litt mer... Du merker jo at det er jo litt tyngre. Det er ganske tungt arbeid. Så det er jo veldig gilt å få brukt de musklene du har, skal jeg si. Når jeg var liten, så var jeg ganske sta, og jeg hadde ikke så veldig lyst til å være med i fjor, så tror jeg. Og så ble det sånn at jeg begynte å være med, og nå stortrives jo. Jeg synes jo det er veldig gilt. Hvis du har en veldig stressende hverdag, så passer det jo veldig godt å gå i fjoset og få tenke tankene på noe annet enn å bare stresse. Bare noe at jeg blir litt ekstra glad når du er med dyr, og på en måte for å sitte inne når du har fritid, så får du på en måte brukt det på noe da. Og hvis de ikke hadde fått mat, så hadde jo dyr å dø av det. Jeg blir jo ganske lei meg hvis for eksempel et lam dør eller noe sånt, selv om du blir litt mer vant med det etter hvert. Men så det er på en måte det ansvaret da. Jeg liker på en måte best med å gå i fjose. Og på en måte, jeg føler meg ganske hjemme her med at jeg får brukt det. På en måte brukt kreftene da, og bare fått være med dyra. Ja. Det går av til veldig mye tid i fjoset, så det blir av til ganske travelt. Men sånn, jeg ser det på en måte ikke på som et problem heller, fordi av og til er det jo greit å være litt travel, og det må jo ikke alltid være veldig bare sånn enkelt og sånn. Så det er jo litt kjekt at det på en måte varierer litt om at det er veldig mye å gjøre, eller om det er lite å gjøre. Videre etter ungdomsskolen, så tror jeg ikke har lyst til å gå på Øksnaval og få generell studiekompetanse, sånn at jeg på en måte kan velge mellom å bli bonde og på en måte å bli politi, da, hvis jeg ikke får andre mening for det. Det er jo positivt at jeg får jobbe i et ungere alder, da. Og jeg tror det er jo litt annerledes, for de lærer det jo i senere alder, selvfølgelig. Men jeg tror at alle kan komme inn og få den jobben de har lyst på, hvis de bare har lyst å jobbe hardt når de begynner å jobbe. Men selvfølgelig så har jeg sikkert en fordel når jeg begynner tidligere enn andre gjør. Det tror jeg. Ta ansvaret for det du gjør, det vil uansett være viktig hva du vil velge å gjøre senere i livet. Så er dette med selvstendighet og ansvar, det er i grunn det viktigste for en 15-åring frem i gjennom. Og ikke minst at han finner seg til rettest med det yrkesvalget han gjør, samme hva han vil gjøre i livet. Så er trivsel noe av det viktigste oppi det hele. Jeg ser jo ikke noe veldig sterke grunn til at denne her forestillingen om den arbeid som jærbuen vil leve som særlig mye mer enn en myte i fremtiden. Hvis jeg skal si noe om jærbuen, så er han i grunn ikke veldig flinke til skrøyde av både de han er med seg og det han holder på med, så kunne vi vært litt bedre til å snakke frem både vår egen næring og området vårt. Det føler jeg vi kunne gjort noe bedre. Det er de flinkere til i en del andre deler av landet. Samtidig så må vi ikke være skrøytende, for det tror jeg er i den posisjonen som det jærske landbruket har, så skal en akte seg vel for at det går for høyt på banen i selvskrøyt om hvor gode vi er på jæren.
skrur på knappen, så må du vente litt. Og så kan du skru den på.